Da skal vi voksne forlate scenen og overlade den til ungdommen. I dag representert med Nadja fra Selbu og Ingvild fra Vøkku. Varsågod! Ja, vi skal lese juryens begrunnelse på vinneren. I juryklassen så har vi lest bøkene grundig, og vi har hatt veldig mange gode leseopplevelser med dem da. Alle nominerte bøkene hadde en plass på noen av klassen sine favorittlister. Etter å ha diskutert har vi kommet fram til den boka som, fortjener en klart førsteplass. Årets uprisvinner en bok som vil slå an blant mange unge. Boka oppfyller alle kriteriene for det vi mener god bok. Da vi leste den, ble vi rivet med, og det var spennende fra første til siste side. Den var rett og slett vanskelig å legge fra seg, og det var alltid noe nytt som skjedde. Det var alltid uventede vendinger som gjorde oss overrasket. Vi ble sittende med hjertet i hersen og lurte på hva som ville skje på neste side. Tusenvis av spørsmål surret rundt i hodet vårt, fordi vi lurte på hva om hovedpersonen ville overleve. Karakteren i boka var skildret på en veldig god måte. Den var realistisk, og det var vi glad. Vi ble glad i flere av karakterene. De møtte stadig nye utfordringer, og de var spennende å følge. Hovedpersonen gikk gjennom en personlighetsutvikling som vi fikk lov til å bli med på. Henne gjorde at, vi ble veldig godt kjent med karakteren, og at vi ble knyttet til karakteren og boka. Forfatteren har skapt en sterk hovedperson som skjer seg ut. Han tar mye ansvar, han lærer mye om livet, og ta vanskelige valg og ta vare på sine egne i kampen for å overleve. Boka fremkaller veldig mange følelser. Gjennom boka måtte vi flir ganske mye, skrik, og noen inngrøp meg selv, måtte nesten kaste boka i veggen, da det gikk dårlig med hovedpersonen. Boka tar opp et tema som vi ungdommer er veldig interessert i, som forelskelse, sjalusi og hva som skjer med verden, som vi kjenner den, blir bort. Ja, og slutten, den ga oss mye å tenke på, og vi diskuterte hva som egentlig skjedde med den. Vi gleder oss til å lese oppfølgeren. Vinneren av U-prisen 2015 I morgen er alt mørkt av Sigbjørn Mostu. Det var vanvittig moro. Takketale, skal man holde det nå? Ja, man skal kanskje det. Ja, det faktisk ganske lett. Fordi først og fremst så vil jeg selvfølgelig takke ungdommene. Og vi sa 1200 anmeldelser. Det er ganske stort, altså. Dere har altså sittet og lest veldig mange bøker, og jeg har lest mange anmeldelser nå, og det er høy kvalitet på anmeldelsene, må jeg si. Og det har slått meg at dere har altså vokst opp med, jeg håper å si, all verdens underholdning, internett, filmer, spill, musikk og så videre, maks en armlengdes avstand unna. Og likevel så er det altså mange av dere som har funnet ut at det å lese bøker, det er slett ikke dumt. Og det synes jeg det står respekt av.
Som jeg nevnte for de av dere som var på dystopibonansene I tillegg, så står dere overfor mange utfordringer. Og for å løse de utfordringene, så trengs det klokskap. Det trengs evne til refleksjon. Og på den veien så det å lese bøker, jaggu meg, ikke det dummeste dere kan høre. I tillegg så har jeg selvfølgelig lyst til å takke Norges desidert beste barne- og ungdomsbokredaktør, Steffen Sørum. Og ja, så må jeg også selvfølgelig få takke de der hjemme som holder ut med denne forfatteren her. Nei, dæven, det her var bare så vanvittig gøy. Tusen takk, Sara. Vi har en vinner. Tusen takk til juryen. Tusen takk til alle som har lest og skrevet anmeldelser. Tusen takk til foreningen Les. Tusen takk til Litteraturfestivalen på Lillehammer. Takk for meg, og vel hjem.